Hei og hjertelig velkommen til Mediefabrikkens podcast og video, som jeg har merket at jeg må begynne å si fra til gjestene mine om. Men i dag har jeg med meg Jakob, som fikk vite at det var video dagen før. Veldig glad for det. Det går veldig bra. Veldig bra. Vi skal snakke egentlig om eksistensielle ting kanskje også, men først og fremst skuespill, det å gå fra kortfilm til langfilm. Fordi Jakob Rørvik, du har nettopp lansert Thomas mot Thomas. Jeg tenkte egentlig så kan vi bare starte med å se et lite klipp, stakkars dere som lytter, men det er en visuell podcast, men dere får høre litt da. Så vi ser et lite klipp fra traileren til Thomas mot Thomas nå. Ja, det her var litt vondt. Men det kan være veldig samlende for oss som du. Familie. Det jeg som pappaen til Alexander. Men han der i hvert fall. Du skal bli med på kontoret, og så skal du redde teorien, og så skal du vinne den Nobelprisen, og så skal du fortsette å være den som du dypest sett er. Det finnes et univers hvor du må fortsette å være hverandre. Du, det passer litt dårlig. Vitenskapshistorien er i ferd med å komme full circle her, skjønner du? Ah! Ingen går herfra før det problemet der er løst. Nei, hva faen er det? Det finnes ingen Nobelpris for årets far, du vet det. Må jeg virkelig ta til takke med dette ene livet? Vi snakket så vidt når du kom inn her, Jakob, om hvordan vi først møttes. Og jeg tror det var gjennom Mediefabrikken. Eller hadde vi møttes før det? Jeg tror du kom inn og holdt et regi-workshop for unge regitalenter, som jeg var en del av da. Jeg tror jeg tipper det var der, og så møttes vi vel også på Grimstad på et tidspunkt. Jeg lurer på om jeg, hadde du gnissninger eller noe sånt? Nei, frysninger. Frysninger. En av disse Inger-filmene. Ja, men ja, og du hadde Ingenting tar noensinne slutt da? Ja, jeg tror det var det året der. Ja. Mm. Jeg husker det veldig godt selv, fordi jeg husker vi så Ingenting tar noensinne slutt, og så ble jeg veldig imponert og begeistret for det du hadde fått til med skuespillerne, sånn spesielt da. På det tidspunktet jeg har sett den igjen, og det må vi snakke videre om, men så husker jeg at jeg prøvde liksom å ta tak i deg i det vi gikk ut av salen, og så sa jeg at jeg synes det var sykt bra, og så gjorde du sånn, men frysninger, og så tok det deg et hjerte, og da fikk jeg sånn, det betydde mye for meg. Men jeg husker faktisk det, jeg husker at du stod der, og at jeg var veldig imponert over den filmen. Det betydde skikkelig mye for meg da, fordi jeg hadde jo da møtt deg, og som ung, nettopp ut av filmskolen, tror jeg. Og da kom du inn, og så fortalte du litt om din metode for å holde liksom, struktur, tror jeg, i de kreative prosessene. Du viste oss liksom, hvordan du samlet ideer og sånne ting, og det var veldig lærerikt for meg, husker jeg da. Men da hadde du, siden det var 2013, og når var det du, siden i 2011 du hadde den filmen med My Friend Kills Time, den kortfilmen? Ja, stemmer det. Og så flyttet jeg til Oslo i 2012. Ikke sant? Fra London. Ikke sant? Og der hadde du gått på skole? Der hadde jeg gått på skole og studert filmregi, og så drev jeg og pendlet litt til Oslo for å jobbe med reklame. Så satt jeg og skrev på noen engelske prosjekter, men så kjente jeg, det kom en sånn punkt hvor jeg plutselig hadde en idé til et norsk prosjekt, og så merket jeg at det var et eller annet som rullet bedre i den skriveprosessen, og jeg tror ikke engang, det handler ikke nødvendigvis bare om språk, men mer bare om en slags sånn intuitiv kulturforståelse. Så jeg tenker jo fremdeles at man kan, og jeg har fremdeles lyst til å skrive ting på engelsk, men det var et eller annet som løsnet for meg i manusarbeidet når jeg kom til Oslo. Så ja, og så har det liksom gått slag i slag med egentlig skriving siden det. Skriving og utvikling. Stemmer. Men jeg prøver å spørre, hva er liksom barndomstraumet som fikk deg til å velge en sånn skjebne som filmskaping som vei i alt det å si livet? Jeg hadde en, det skal jeg faktisk svare ganske ærlig på. Jeg hadde en ganske interessant prat med min far for noen uker siden, hvor jeg sa at, fordi han, altså jeg har veldig godt forhold til mine foreldre, men de er veldig, de var sånn som liksom ikke nødvendigvis, altså det tok noen år før vi fikk en TV, liksom. De var et veldig sånn, mindsetet deres har vært mer, liksom, mer bøker enn skjerm. Og så har de vært ganske strenge på hva jeg fikk se og ikke se. Så jeg husker at det var liksom, spesielt, de var veldig sånn med liksom aldersgrenser og sånn da, så man ikke, at jeg ikke skulle få se ting som var for voksne. Så jeg husker at jeg
dette høres så sinnssykt ut, men jeg husker jeg var så frustrert hvis jeg ikke fikk se noe med liksom 15-årsgrense eller 18-årsgrense, at jeg liksom, jeg leste alt jeg kunne om filmen i liksom aviser, eller liksom hørte med venner som hadde sett og sånn. Og så prøvde jeg å lage tegneserieversjoner av det, basert på det jeg hadde lest og hørt, som jo er helt sprøtt. Ja, ja. Men jeg var jo også veldig interessert i tegneserier, så det var jo også litt av grunnen. Men jeg tror at jeg veldig tidlig visualiserte veldig aktivt. Du ble liksom tvunget til det? Du ble tvunget til å lage dine egne filmer? Jeg ble tvunget til å liksom lage filmer i hodet. Wow. Det høres som en kjempekul øvelse da, at du her er en anmeldelse av en film, og det, du må lage det du tolker ut av det. Det høres som det var sånn. Så bare, så, ja, så jeg foreslo for min far at det var hans skyld at jeg hadde begynt med film. Faren min gjorde det stikk motsatt. Han viste meg Jurassic Park når jeg var sånn 4. Så jeg så liksom mennesker bli revet i filler av dinosaurer da. Traumatisert, men så etter hvert så ble det en fascinasjon da for film selv. Høres ut som et konstruktivt traume. Ja, veldig, veldig. Prøvde å stå der og lære meg engelsk sånn pedagogisk underveis da. Hva leter han etter nå? Det er briller, men det er en dinosaur etter han. Ja. Så ser du det. Men ok, og så går du, hva var det du tok med deg fra skolen i London da? Sånn aller mest kanskje? Altså jeg bare opplevde at jo, altså det å lage film er jo på en måte, du skal få med deg ganske mange folk til å tro på samme idé. Og det synes jeg kunne være krevende. Altså det å på en måte, ja, det er litt tilbake til de der tegneseriene, sant? Altså at når man først har visualisert en idé i hodet og tror på ja, en kortfilm da, så det der innsalg til alle som skal være med, og det å på en måte få alle med til å liksom, og så skal jo alle være med og bidra for å få dette, altså fotografen skal jo liksom finne løsninger, og komponisten skal plutselig gjøre noe annet, og alt er jo bare kult og velkomment, men man må liksom bare det å samles om liksom en retning, og gjøre det sammen, det synes jeg var ganske krevende. Og bare det å gå med, det er jo masse filmkulturer som møtes, ikke sant, det vil jo tenke at det er, hvis man går på Lillehammer også, men i London så var det jo bokstavlig talt folk fra hele verden. Så det å på en måte samles om en visjon, og i tillegg navigere masse ulike syn på hva film kan være, bør være, hva man synes er fett. Så jeg tror nok at den der liksom både diplomatbiten og den slossebiten, og det å bare bli ytmyk, altså at bare det å bare innse at man ikke, altså at du er omgitt av folk som kan minst like mye som deg, og ofte mer enn deg, og på en måte være i de prosessene, og likevel ha en visjon da. Mm. Det var nesten som jeg lærte mer om det aspektet av å lage film, enn å være på set. Ja, ikke sant. Og så har liksom mengdetreningen kommet mer etter hvert. Men ja, dette med det, og ja, kanskje man kan si det sånn, å holde på visjonen og ikke det å være autoritær eller diplomatisk, og det å en ting er jo på en måte å presse gjennom sin visjon da, altså man har jo nå masse skrekkhistorier om regissører som på en måte genierklærte regissører som kommer unna med ganske mye, mye de utsetter både skuespillere og stabmedlemmer for. Ja. Virker veldig beleilig da, å bare ha en sånn genierklæring, sånn at man bare kan få vilja seg hele tiden, at folk spør seg selv, hvorfor forstår jeg ikke hvorfor dette er briljant, i stedet for å stille spørsmål. Fordi det opplever jeg sånn, særlig selv når jeg har laget ting, at det er veldig slitsomt å ikke ha alle svarene, fordi du har en sånn press på deg til at du skal ha svarene. Og så kan man nesten føle seg sånn personlig angrepet, når skuespilleren bare sånn, hvorfor vil jeg dette her nå? Eller kamera bare sånn, hvorfor filmer vi det sånn her? Og så blir det sånn, akkurat nå har jeg kanskje ikke svarene, men ja. Så kjenner du det igjen i den situasjonen? Eller er du mer sånn at du er veldig planlagt i forkant av en innspilling kanskje? Ja, her var det jo masse å snakke om. Jeg tenker jo, kan jo se for meg at disse jeg tror på en måte at film, kanskje liksom det der å jobbe med film, er litt sånn der jord under fingrene, eller uansett, liksom. Altså, jeg kan se for meg at Kubrick, som jo kanskje er den mest sånn, liksom, på den høyeste pidestallen, at han også sikkert måtte liksom sitte i endeløse møter og overbevise folk om alle mulige ting, jeg tror.
Jeg tror liksom den der, jeg tror den genierklæringen av han, den fantes alle andre steder enn i de rommene han var, tror jeg. Så jeg tror jo liksom, jeg tror bare man må liksom leve med at det å lage film vil alltid være, ja, du sa det jo også litt før vi gikk på, at det liksom, det er jo fullt av kompromisser da. Og så kanskje så er svaret, eller løsningen på det, at man må på en måte prøve å bruke kompromissene til sin fordel da. Nå tror jeg egentlig tar oss litt off topic, men du får hente meg inn igjen, men jeg snakker ofte om at ja, man har kanskje et bilde i hodet av en sånn perfekt lyssituasjon med noe sol den dagen man skal skyte den og den scenen, og så begynner det å regne, og da føler jeg, det føler jeg er sånn der punkt hvor man kan velge litt hvordan man har lyst til å lage filmen der. For det er jo fint med regn også. Og kan man få den scenen til å funke i regn og fremdeles være visuelt sterk og være interessant å se på. Og jeg vil jo, jeg har prøvd liksom å bli flinkere til å gjøre det, sånn at man liksom går mindre og føler på disse kompromissene og heller på en måte liksom embrace kaoset og prøve å få bra ting ut av det. Men så nevner du jo også dette med planlegging, det er jeg jo ekstremt opptatt av, på et sånt nivået der noen blir frustrert og andre synes det er kult. Det er også, tror jeg, en sånn ting som deler folk litt, at noen ønsker å lage film på en nesten utelukkende intuitiv måte. Mens jeg tenker i hvert fall at jeg er veldig sånn, jeg bare tenker at hvis man bare planlegger ekstremt mye, så kan man være intuitiv på sett. Da har man liksom enten en plan som er god, eller så kommer man på noe bedre. Så, i det du møter motstand eller kaoset da, så prøver du å tilpasse. Men har du da en overordnet liksom, du må ha noe å falle tilbake på denne måten. Ja, det er det som er planen. Altså planen er alltid, jeg tenker jo at hvis man går på set og har en plan der, så lenge man gjennomfører planen, så blir sannsynligvis dette ok da. Og kanskje til og med bra. Hvis man har den planen i bunn, så står man veldig frit og følger impulser på setet. Som ikke på en måte der man ja, ender opp og skyter noen bilder man ikke kan bruke eller jobbe seg inn i et hjørne man ikke finner en vei ut av det. Og så når du da kom, du kjente at du ville begynne å skrive på norsk, var det ingenting til noensinne slutt da du begynte å skrive? Var det? Nei, altså det begynte, jeg tror faktisk at altså det som hadde vel på en måte to spillefilmprosjekter som jeg lenge trodde skulle bli første spillefilm, og begge, det var to norske prosjekter. Nå skal vi sikkert snakke om den spillefilm som er på kino nå. Thomas mot Thomas. Thomas mot Thomas. Det var ikke den. Den ene av de heter Evig sommer, og det er først nå den har fått støtte. Så, så det var ett av de da. Ja. Men så ble liksom planen din da var å få gjort en kortfilm med norske produsenter for å prøve å liksom starte et samarbeid. Var det det som var tanken med Ingenting tar noensinne slutt? Ja, det kan du si, samtidig som det også på en måte bare var altså jeg vil jo bare lage ting. Altså jeg tenker jo at altså det er jo, jeg er jo veldig glad for at jeg nå fikk lov til å lage en, og fikk mulighet til å lage en spillefilm. Men jeg har jo på en måte jobbet like hardt med de kortfilmene som med den. Det føles liksom like viktig. Så for meg så har det bare hele tiden vært å ha et prosjekt jeg tror på, enten det er kort eller langt. Og jeg, ja, det er ikke så lenge siden jeg skrev ferdig en ny kortfilm som jeg kommer til å gjøre så fort jeg har tid. Det er veldig kult, fordi ofte så hører man om kortfilm som en slags sånn springbrett bare, men, og det føler jeg også, jeg ser veldig, jeg så jo igjen My Friend Kills Time, som også ligger, den ble tatt ut på sånn Nowness, ja. Og ligger fortsatt ute, og Ingenting tar noensinne slutt, ligger også på Vimeo, og så har du denne Apocalypse Now da. Men jeg så jo, når jeg særlig... Apocalypse Norway. Norway, Now! du kan ta den nå. Ta den på din kappe. Ja. Nei, men jeg tenkte på, særlig på, fordi når jeg så igjen, Ingenting tar noensinne slutt. Jeg har jo sett den flere ganger før, men nå så kanskje det handler om litt om, ja, om hva jeg her har erfart, men også, også hvor jeg kanskje er i mitt sånn filmskapsråde. Fordi når jeg ble kjent med deg, så var jeg veldig sånn, skuespill hadde liksom åpnet det som verden min, og så kom du inn, og jeg ble veldig fan, fordi du snakket om skuespill på en sånn måte, og du snakket om det arbeidet dere hadde gjort på Ingenting tar noensinne slutt. Og så ser jeg den i Grimstad, og blir bare sånn bergtatt over den dynamikken som
Arthur Berning og hva heter du? Kristin Jesrudin. Ja. Mm. Den relasjonen der, og bare den åpningen med, den ligger ute på Vimeo, så folk må bare gå og se den, men den, særlig den åpningen hvor de våkner, og det, ja, det er veldig elegant hvordan du åpner oss opp for hva vi skal være med på nå, da. Den første liksom, sånn, i det vi skjønner at de skal, det er en skilpadde, og de, så du kan ta med deg skilpadden, eller, så, så skjønner vi at dette er et par som i hvert fall prøver å slå opp. Også, men når jeg så den nå, så ble jeg liksom veldig sånn slått av det visuelle, og, hvor, og det var derfor det ikke overrasket meg når du sa at du liker å planlegge ting, fordi den føler jeg liksom, ja, du, det er en tikkende klokke der også, men den føler jeg nesten var et sånt urverk da, hvor du ser liksom disse tre nyttårsaftene som filmen utspiller seg over, de forskjellige fargepalettene, men også det visuelle, hvordan den er kaotisk i starten, og så reflekterer den på en måte mer modningsnivået deres i den siste. Det er kult at du ser. Ja, men, og, men også bare liksom den gjentagende åpningen. Altså sånn, jeg ble skikkelig, skikkelig imponert. Jeg var allerede fan av den, men nå, som jeg sa i sted, så har jeg nå tre kjærlighetshistorier, og det er Phantom Thread. Kanskje litt rart å ha en sånn psycho- greier som kjærlighetshistorie, Call Me By Name, men også Ingenting tar noensinne slutt, da. Det synes jeg er kjempe... Det er jo kjempe... utrolig... men den er... Jeg ble skikkelig, skikkelig bergtatt igjen, da. Så jeg lurer egentlig liksom på hvordan... ja. Kan du ikke fortelle om liksom prosessen med den kortfilmen? Fordi det er den første du gjorde i Norge, når du kom til Norge. Ja, det var det. Ja. Ja. Ja, det var det. Nei, altså, prosessen med den, det som, var, altså, det som har vært utrolig, det må jo bare aldri slutte å snakke om, for det har jo virkelig utgjort en enorm forskjell for meg med hva jeg har fått mulighet til å lage. Så har det jo vært, den ble laget innenfor det som heter Nye Veier. Så jeg har hatt flere prosjekter, ganske mange prosjekter i Nye Veier. Og det er en sånn ordning som på en måte satser på litt alternative innganger eller metoder å jobbe på ting for å utvikle regissører og ja, og der er egentlig og spillefilmen også er laget innenfor det men Ingenting tar noensinne slutt er et veldig godt eksempel på hvordan man fikk lov til å jobbe i Nye Veier. Der søkte jeg med konseptet, jeg søkte ikke med et manus, jeg sa det er tre nyttårsaftener og gjennom de tre kveldene så skal vi fortelle om bredden i et forhold og et kjærestepar som prøver å slå opp, men som ikke klarer å slippe hverandre. Nesten så enkelt som det, og så skrev jeg jo selvfølgelig utdypende om liksom, tanker rundt og sånn, men den liksom, store prosessideen som Nye Veier var veldig åpen for, at man kunne på en måte søke med en idé til hvordan man skulle jobbe fra manuset og prosjektet, så jeg sa at jeg har ikke lyst til å skrive manuset før jeg har castet. Så jeg hadde liksom hele rammen, med nyttårsaftene og liksom måten den skulle klippes på slutten, at man skulle samle de tre tidslagene i siste del av filmen. Så det var ganske mye sånn rammeverk som var på plass. Men dialogen og sånn, der hadde jeg bare litt noen få notater, og så ventet jeg til jeg hadde casting på plass, og så lot jeg meg liksom inspirere av energien til de to skuespillerne. Mm. Så... Så når jeg fant, jeg visste ganske tidlig, eller visste veldig tidlig at jeg skulle ha Arthur, det var liksom han som skulle gjøre det, og så teamet jeg han opp med en rekke skuespillere for å finne mer ut om dette kjæresteparet. Og så ble det veldig riktig med Kristin. Men kjente du Arthur fra før? Fordi det samarbeidet fortsatte du jo med til Thomas mot Thomas nå. Ja, og det har jo på en måte vært en sånn, det har gradvis blitt viktigere og viktigere, men det begynte rett og slett med at vi tilfeldigvis satt oss ved siden av hverandre på et fly fra en filmfestival, og hvor jeg snakket med Arthur for noen dager siden, vi prøvde å huske akkurat hvor vi hadde vært og hvor vi skulle, men så vi husker ikke alle detaljene selv engang, for dette er jo, det er i hvert fall, det er jo nok 10 år siden, kanskje litt lenger, men da... som havnet ved siden av hverandre. Arthur er redd for å fly, så han kjøpte masse øl. Og så ble det en slags sånn, en liten fest på den flyturen, der vi også bare snakket masse, og ble vel på en måte
var starten på et vennskap da. Ja, det høres som en veldig bra filmatisk start også, med masse øl på et fly. Og, ja. Men jo, fordi det som er at i kortfilm og sånne ting, så blir man også hele tiden fortalt at det er her du kan ta sjanser, og det er her du kan utfolde deg og sånne ting, og Nye Veier var en forsøk på det. Men jeg lurte på om du kunne snakke enda mer om den prosessen du gjorde med skuespillerne, fordi dere på en måte bygde jo, det ble også brukt materiale fra for eksempel en sånn tur dere dro på for å bygge relasjonen til dette paret. Og så sånn, hvordan, jeg ser for meg det er veldig lett å si til unge filmskapere der ute, bare lage litt improvisasjoner med skuespillere, men hvordan skal man vite at man ikke driver dank på en måte, eller at man, ikke bare, hvordan vet man at man gjør noe relevant i sitt prosjekt, og hva fokuserte du på i den utviklingen med skuespillerne dine? Ja, og ingenting tar noensinne slutt da, først. Ja. Ja, nei, for det var kanskje liksom, jeg trekker frem tre ting der frem mot liksom hovedopptaket. Det ene var at når vi kastet Kristin, så var det vel, det var ganske tett på jul. Sikkert og, ja, tett på jul. Og så sa jeg, så spurte jeg om de to kunne tenke seg, det er helt sykt, å bruke nyttårsaften for å filme. Og det var jo før manus var skrevet. Men jeg kom ikke til å rekke å skrive manuset før nyttårsaften, men jeg visste at vi trengte at de sto på det taket som de står på i filmen. Og så sa de heldigvis ja, og så var vi et bittelite team som brukte nyttårsaften på å stå på det taket og filme de tre forskjellige kostymer. Og det var det første dere filmet? Det var det første vi filmet. Og så er det på en måte del to, som er at vi begynte å gjøre, der jeg begynte å ha skisser på manus, og så fikk jeg de inn, og så spilte med de. Og så var på en måte del tre, som på en måte også ble en del av forarbeidet, men som også er en del av filmen, og som du er inne på, er at, altså i filmen så er det en sånn montage av iPhone-footage, der de to er på ferie i noen varme land, er det man får følelse av. Og det som jeg dro til, dette var i mars, så da dro vi til Alicante, som var det billigste og varmeste stedet, men det var ikke spesielt varmt, men det var sol da, men det var ganske kaldt. Der vi brukte noen dager sammen, og der de ofte liksom bare var in character, og at jeg ble litt sånn der naturfotograf som på en måte, som filmet de da, og ofte på en måte liksom gikk liksom inn i situasjonen og filmet som om jeg var Arthur, eller som om jeg var Kristin da. Og det er jo to ting det gjorde. Det ene er jo at det gjorde at de to ble veldig godt kjent, og at det ble en veldig sånn trygg allians der, både mellom de og med meg. Og det andre var at de opptakene gjorde at, altså i filmen, så tror jeg tror det er en veldig viktig del av filmen, fordi den blir på en måte beviset på at det vi ser på er ekte. Altså selv om det er spilt, altså de har jo aldri vært kjærester, men det at den montasjen blir et slags sånn, det er mange som har sett filmen som tror at de var et ekte kjærestepar. Ja, ja, det kan jeg skjønne også, fordi den tilstedeværelsen, og det er en slags sånn trygghet som jeg tror bare samvær over tid kan skape, eller en slags sånn avslappenhet, men samtidig så slår de meg som veldig smarte skuespillere, eller veldig liksom, som både liksom evner å ha den komiske timingen eller forståelsen for når de skal lytte til impulser og sånne ting, men også ja, bare den der avslappenheten som jeg føler ja, oser gjennom hele filmen. Men den ligger ute, så folk må bare gå og se den. Takk for at du ja, gjør det, så er det veldig bra. Men denne filmen, den drar jo oss da over til, fordi du fortsetter jo samarbeidet, men ikke sant, du har laget en kortfilm og sånne ting, får man høre, ikke sant, lag noen kortfilmer, og så må du liksom ta steget til spillefilm. Ja. Hvordan er det steget? er det lett? Nei, altså det som er det vanskeligste med det er å få ting finansiert. Det er jo definitivt vanskeligste, synes jeg. Men i forhold til produksjon, altså på den ene side så er det jo helt annerledes, på en annen side så er det akkurat det samme som å lage en kortfilm, det bare tar litt lengre tid. Jeg føler på en eller annen måte, så føler jeg kanskje at sprang, nå skal jeg gjøre en sånn miniserie for TV, og som jeg også har skrevet, men som, hvor jeg kanskje merker at det er nesten som at det spranget er større, altså fra kortfilm til spillefilm
føltes veldig organisk. Men jeg merker med tv-serien så er det bare så jævlig stort volum av ting. Det er så mye. Så det er litt vanskelig innimellom å få det fulle perspektivet. Ja, ikke sant? Så kanskje det er større. Men hvis man har gjort en novellefilm på 20 minutter, og så skal du gjøre en spillefilm på 90, så er det ikke egentlig så forskjellig, synes jeg. Mm. Jeg tror noe av trikset er å på en måte ikke gjøre maskineriet større enn det trenger å være. Og så kan du jo se for meg at det kanskje er litt mer utfordrende hvis man ikke skriver manus selv, at med en gang, hvis man er litt mer sånn leid inn som regissør, mer enn at man har generert ideen, så kanskje man i litt større grad må deale med en komité, kanskje. Ja, ikke sant? At du har hired gun, så du på en måte du skal levere et produkt, heller enn at du skal sette kanskje ditt fotavtrykk på ting, eller? Ja, og det finnes jo selvfølgelig mange grader av det. Det finnes jo massevis av filmer hvor regi har kommet inn til et ferdig manus, og definitivt gjør det til sin greie. Så det trenger jo ikke være en sånn hired gun-situasjon, men jeg kan bare se. Men jeg tror kanskje at noe av det som gjør at jeg ikke synes det var så stor forskjell å gjøre kortfilm som å gjøre spillefilm, var kanskje det at man er så tett på ideen, og man står fritt og justerer mens man er på set, og det ligner liksom. Og med et lite crew også, sant? Man hadde jo et veldig lite budsjett som gjorde at man på en måte kanskje skjøyte litt på samme måten som disse kortfilmene da. Ja. Men prosessen din med skuespill og det å ha hvor mye frihet de har, fordi opplever jo det litt som at når man skal lage film, så er det at du må basically nesten ha laget filmen før du får finansiering, i hvert fall når det blir spillefilm da, eller sånn. Det er jo selvfølgelig at man kan ta seg frihet til den da når man har gjort ting, men ja, hvordan vil du si at regissør Jakob utviklet seg fra kortfilmer og inn i spillefilmen, kanskje særlig i samarbeid med skuespill da? Skuespillere. Ja, altså det er jo, bare for å ta tak i en ting da, som er jo veldig spesielt med denne spillfilmen, var jo at Arthur Berning, som da spilte en rolle i riktig nok over 3 år, med liksom nye hårfrisyrer og sånn, men han spilte en rolle i Ingenting tar noensinne slutt. Han spiller jo nå 5++ roller i spillfilmen. Og det, er det en mareritt for en skuespiller, eller er det en drøm for en skuespiller, tror du? Jeg tror det er begge deler på en gang. Arthur er jo, det er en drøm, fordi han har virkelig, altså det hadde jo vært mareritt hvis han ikke fikk det til, men jeg tror jeg mener jo at han virkelig har fått det til å spille mot seg selv, og virkelig vist hva han kan. Altså han er jo en helt rå skuespiller, som jeg tror noen ganger har blitt litt undervurdert og plassert i noen biroller hvor han ikke har fått vist den bredden. Men jeg vet jo også at for Arthur, så han har sagt liksom i ettertid at det var en ganske ensom opplevelse til tider. Fordi vanligvis når han er på et filmsett, så kan han gå ut og ta en røyk med to andre skuespillere som er venner, liksom. Og bare, ja. Blåser litt steam, eller jeg. Ja, sikkert si liksom, faen, det var intenst med Jakob i dag. Ja, ikke sant? Men så nå er det bare han selv. Men ja, fordi det slo meg også når jeg så den, fordi og du, det er som du sier, det er veldig imponerende, fordi på et eller annet tidspunkt så glemmer jeg veldig at den gimmicken er i filmen, at han spiller mot seg selv. Jeg tenker ikke over det i det hele tatt, og det tror jeg også er liksom fordi dere har på en måte, jeg føler det er mange, mange filmskaper som kan bli fristet til å liksom flekse med å se på dette imponerende bildet her, som vi får til med liksom den dagens teknologi. Men her så er det bare en del av historien, og det er en del av hans virkelighet, eller som han, og også da hvordan han, og det, så jeg spiller og samsvarer med seg selv da. Fordi dere må jo da gjøre opptaket med denne personen, og så må man gjøre opptaket med den andre karakteren. Og hvordan sørger dere for at han får på en måte riktige intensjoner eller riktig impuls å svare på inni en sånn innspilling? Har dere en ekstra skuespiller som gir ham noe motspill, eller hvordan gjør dere det? Ja, det er to ting der jeg skal bare svare på. Den første, bare litt sånn kjapt først. Jeg er veldig glad for at du sier det med formspråket. Altså, det var et veldig sånn, det var liksom en dogme for meg og fotografen at alle scenene der Arthur spiller mot seg selv, man skal skyte de som om en nå var i et rom med 5 skuespillere. Altså man skal aldri, liksom, det skal aldri være flashy. Fordi da kommer vi til å ødelegge den kontrakten.
plutselig at vi synes det er litt harrig å være flashy på den måten. Ikke sant? Så vi ville bare, liksom, det skal være så enkelt som det. Men, og det hjelper veldig på den kontrakten med publikum, altså at man blir med å bare ja, slutte å tenke på at det er samme skuespiller. Da. Mm. Men i forhold til arbeidet med Arthur, så var det, vi brukte veldig mye tid i forkant, og da var det bare, det var meg og Arthur pluss, og da var vi delvis på det kontoret han har i filmen, fordi vi fikk tilgang til den location, og så satte vi inn noen sånne midlertidige møbler, som, sånn at man hadde arrangement i rommet, selv om det ikke er den samme sofaen og den samme hyllen og så videre, som hadde liksom rommet, og så var det Arthur, og så var det en motspiller som var en svenske som kunne manuset enda bedre enn både meg og Arthur, og som spilte mot den. Så vi hadde bare sånne lange workshop-dager, oss tre, der Arthur bytta mellom de ulike Thomasene, og der hele tiden fikk motspill da, fra ulike vinkler. Og så samtidig så merket vi også at det var bare, det var liksom, jeg tror nesten det aldri har vært så viktig med kostyme i forhold til den skuespillerprosessen, at jeg husker vi sleit litt med å få til denne slacker Thomas, men i det øyeblikk vi fikk den der tova bøttehatten, så begynte det å funke for Arthur. Alle med sånn bøttehatten, og bare er det slacker uttrykk. Men ja, nei, fordi det, jeg kan se for meg det, også sånn, det er en veldig sånn distinkt rød jakke og en oppkneppet skjorta på. Jeg lurer på, hva hette disse Thomasene i manuset? Altså hadde du liksom en slags sånn, hadde de følelse, eller hadde de ambisjons-Thomas, eller hadde de... Hva hette de i manusprosessen? Ja, det var, husker jeg også var sånn punkt i manusprosessen hvor når dette begynte å skje, at det, hvor viktig det ble å ha den type beskrivelser. Så det, jeg tror manus har det samme som er på rulleteksten, som er sånn kyniske Thomas er liksom den hardeste av det. Og perfekte Thomas kalte man han i rød jakke. Man kunne jo like gjerne kalt han empatiske Thomas eller balanserte Thomas, men han ble perfekte Thomas. Og så hadde vi... Slacker Thomas og suicidale Thomas. Ja. Stemmer. Ja. Men i tillegg til å ha det, så har du jo også et veldig fantastisk, egentlig ensemble heller, men du har Hegge Skøyen som gjør en kjemperolle som moren. Hun er helt rå. Ja, altså jeg ble både veldig rørt og liksom sånn, Det, uten å spoile noe, men det er noe veldig fine og liksom vonde ting der som hun... Ja, det er så underspilt også. Men også en sånn... hva heter den lille gutten som stjeler showet? Hva heter han? Philip Mathias Eide. Som i filmen har en kokkeinteresse, så folk må jo bare gå og se den filmen. Men hvordan balanserer du, og hvordan opplever du det å jobbe med både barn, erfarne skuespillere, og så har du på en måte, Arthur, som du har liksom denne lange, på en måte, ja, vennskapet og samarbeidet med, da. Så sånn, hvordan er det å få alle disse inn i et rom og jobbe med dem? Altså det som jeg opplever litt, både på denne filmen, men også på tidligere prosjekter, er at hver skuespiller har ulike forventninger til den prosessen. Og så jeg stiller meg også veldig åpen til det. Altså, Hege hadde ikke så veldig lyst til å gjøre så mye lesing. Vi gjorde litt, men hun satte mer pris på at vi satt og snakket om scenene. Og at vi ikke spilte det for mye før man var på sett. Mens med Philip, altså han gutten og Arthur, så jobbet vi masse sammen. Så det var, liksom, det var litt sånn case by case. Og Jan Gunnar Røise, vi jobbet også litt i forkant, men det var mye som skjedde på dagen, altså. Han var veldig... Han gjorde mye eget arbeid også. Så, men det også er jo sånn der... Ja, der er det også litt sånn kostymeting som skjer, men også... Jeg hadde sånn lykkelig øyeblikk på set når... Fordi han fikk den der fantastiske klippen han har, og det der bleka hår og sånn, det skjedde liksom på set rett før vi skulle gå på opptak. Så det var ikke så langt, det var bare et par timer fra jeg så han liksom ferdig som ferdig kjønnsforsker, til vi gikk på opptak. Ok, så det var ikke bestilt, fordi det er jo en liten sånn, et lite spark til humaniora, nå klarer jeg ikke å si det. Humaniora. I filmen. Men så det var ikke bestilt, det var tilfeldig faktisk.
Altså looken da? Looken. Nei, den var bestilt. Altså, ja, okay, vi hadde meg og sminke og kostyme hadde funnet den hårfrisyren. Jeg tror faktisk det kom fra fotografen første gang, for jeg beskrev litt den viben jeg ville ha fra kjønnsforskeren. Og så kom fotografen med et bilde han fant på Instagram av en sånn litt sånn M&M-aktig fyr som hadde latt håret vokse litt. Og så synes jeg liksom kostymet kom med noen helt sykt riktige valg da. Så alt det var veldig planlagt, men jeg så han liksom ikke ferdig bygd rett før han skulle på opptak, og da merket jeg at det kom til å skje noe. Han kom til å gjøre noe med den rollen som jeg ikke hadde forutsett. Og så rett før så skulle han skyte, og det er en sånn scene i filmen uten å spoile for mye, men det er bare der han ligger i sengen i traileren også, hos eksen til Arthur, og så oppdager Arthur han i sengen da. Og rett før han skulle gå på opptak, så bare viska han meg i øret og spurte om han kunne få lov til å være helt naken, og jeg, det også var jo sånn, selvfølgelig kan det være, det var fantastisk. Så han også, sant, meg og Arthur hadde liksom jobbet ekstremt mye i forkant, mens med noen av disse skuespillene så var det ikke fullt så intenst det som hadde skjedd i forkant, og så oppstod det en del ting på set. Hvordan er det, siden jeg har også hatt den erfaringen med å jobbe med veldig rutinerte skuespillere og sånne ting, og det, jeg føler liksom sånn som en regissør så setter du i gang ting, og det er ikke, også, men så plutselig så bare leverer skuespillerne, altså den følelsen, det er jo liksom sagt til meg selv at det er det nærmeste jeg føler jeg kommer magi da, fordi de gjør jo noe som ikke er ekte til ekte, ja, liksom der og da foran deg, og det føler jeg sånn, man blir, ja, som du snakket om litt, sånn, det å bli, man blir veldig ydmyk, at liksom sånn, shit, jeg er med og fasiliterer at dette her kan skje. Var det liksom noen sånne opplevelser, var det noen scener hvor du står på set og ser, jeg kan tenke på, ja, særlig en mellom Arthur og Hege, som er veldig sterk og fine, men også med barn og sånne ting, og så sykt morsomme sekvenser når de forskjellige versjonene av Thomas diskuterer hvordan de skal håndtere visse situasjoner. Da. Folk må bare se filmen sånn at vi ikke spoiler noe her nå. Ja. Men ja, hadde du noen sånne wow-opplevelser, si med Hege da, som kanskje ville jobbe og gjøre mye ting på egen hånd, var det noen ting som liksom kom litt sånn, wow, hvor kom det herfra, eller hva er dette, og så inkorporerte du det i filmen på en måte? Altså det jeg synes, jeg skal ta et eksempel der som jeg synes er litt interessant, fordi at jeg tenker mye på at liksom relasjonen med skuespillerne, altså en ting jeg er veldig opptatt av er at når noen får en rolle, så skal de eie den rollen, og da er målet at man skal komme dit hen at de forteller meg om rollen, altså at de skal få et 100% eierskap. Men samtidig så, det som jeg kanskje forventer tilbake, er at de har en tillit til å bare være i noen situasjoner, og ikke prøve å se seg selv utenifra. Altså det er litt den der, det er liksom den handelen man gjør, føler jeg. Altså at den tilliten må gå begge veier. Og det opplevde jeg absolutt at jeg fikk med alle skuespillerne her, men jeg husker det var et sånn interessant øyeblikk hvor det er en ganske sånn stor konfrontasjonsscene med Arthur og Hege. Og det var liksom tungt å skyte han, fordi at vi hvert take varte veldig lenge, og vi jobbet håndholdt, og vi bare lot scenen liksom ta den tiden den trengte, og vi skjøt liksom hele scenen i hver take, og jobbet med å finne bildene og dekke inn situasjonen. Og så husker jeg at liksom både Arthur og Hege var veldig, jeg tror de kjente på et veldig press på at denne scenen var viktig i filmen, og det var en veldig sånn tydelig dramascene som er jo en ting skuespillere kan kjenne et veldig ansvar for å levere. Og så gjorde vi det samme, skjedde liksom på begge sider i krysset. Det skjedde når jeg liksom, jeg tror det var sånn take 5 på Arthur, som var sånn helt vilt. Det var litt av magien du snakker om, at nå har det oppstått noe, og så sier jeg takk, nå har vi det. Og Arthur bare gikk helt sånn der, nei, det var det verste take-et. Og så er jeg sånn, hva er det alle verdens dager snakker du om? Det var liksom, det var perfekt. Altså, nei, det var det verste take-et. Og jeg bare sånn, ok, du får bare stole på meg. Og han bare sånn, ja, men det er mye bra i take 3 og 4. Og jeg bare sånn, ja, men det var bra. Og så går vi rundt på andre siden av kryss, og så skyter vi med Hege, og så take-et, og jeg merker at det er tungt for de å jobbe, liksom, for det er en stor, lang scene, og den var lengre i manus enn i klippen, tror jeg også. Og så på sånn cirka take 5, så bare var det helt vilt. Og så sier jeg, takk, nå hadde vi det. Og Hege, nei, det er det verste take. Ja, ikke sant? Hva tror du skjer der? Hva? Jeg var så forvirret etterpå, fordi det var alle instinktene mine sa at nå hadde skjedd noe magisk.
Og så står Hege og Arthur og sier til meg at det var helt jævlig, og at jeg ikke kan bruke det. Og det som skjedde, som det, sånn jeg har skjønt det etterpå, var at begge to mistet kontroll. Altså begge to slutta. Altså de er skuespillere som er dritbra også når de ser seg selv utenifra. Altså de er bra uansett, de er bra på take 1 hele veien. Men akkurat i den scenen som har så mye, liksom, det er så mye underbevissthet som skal komme til overflaten, så tror jeg at det var veldig bra at de kom til et sted hvor de mistet kontroll. Så det tror jeg er litt i det to sider av den liksom regi-skuespiller-relasjonen, at på den ene siden de skal eie det, og på den andre siden så må de også ha tillit til at jeg ser det jeg ser. Jeg kan jo selvfølgelig ta feil, men at vi skal prøve å fange et øyeblikk som forhåpentligvis ikke kan gjenskapes, og der det skjer noe hvor man har mistet kontroll. Da. Ja, ikke sant? Og det med å miste den kontrollen, det er jo, hvis jeg forstår situasjonen riktig, så er det jo fordi de er 100% i øyeblikket, og da mister de det der ytre blikket på liksom passe på ja, at man ser seg selv da, på en måte. Og fordi hvis du er her ute, så er du ikke her inne med karakteren. Så kanskje det de opplever, nå bare spekulerer, men kanskje det de opplever er det at de rett og slett, at du sier mister kontrollen, men at de bare er i øyeblikket. Ja, jeg tror det er en bedre måte å si det på. Ja, og så sier de, men på en måte, da er du jo på en måte ut av kontroll, fordi du lytter og du responderer. Du planlegger ikke, eller du prøver ikke å styre det. Og så, når du sier takk da, så prøver du å granske hva gjorde jeg nå. Mm. Og så har du ikke den kontrollen da, som du snakker om at, men nå, mens det du har sett, er noen som er i øyeblikket. Ja. Og jeg synes endte dere opp med å bruke de tagningene. Ja, ja. Ja, 100%. Ja, ja. Og det, jeg må jo presisere at det er jo ikke sånn, altså det skjer jo fordi de er jævlig gode skuespillere. Altså fordi de er jævlig gode skuespillere, så kan de bevisst eller ubevisst pushe seg selv til et sted hvor det oppstår. Ja, det er nettopp det. Jeg har hatt en diskusjon med når jeg var oppe på sånn hverdagslab oppi og jobbet med skuespillere der, og at de prøvde å si til meg, jeg diskuterte med dem at men vi vil komme dit hvor dere på en måte ikke tar ansvar for scenen og sånne ting. Ja. Men de har trent veldig på sånn at de instruerer seg selv, og de lager sånn ensembleforestillinger og sånne ting, som er veldig, veldig bra skole og sånne ting. Men det var interessant for meg å se også den forskjellen på en skuespiller som tar ansvar for hvordan scenen skal gå, versus en skuespiller som mister det litt. Da, vi ble liksom diskutert om, liksom, men hva gjør skuespilleren da, hvis den på en måte ikke skal være med å planlegge det? Og så, men det er jo hele magien, er jo det at du klarer å komme dit, hvor du lever genuint i øyeblikket. Altså sånn at du våger å slippe deg ut dit, da, sånn som stand-up-komikere som må tørre å prøve noen jokes, som ikke faller i gode jord. Ja, ja. Så sykt kult å høre at du hadde den opplevelsen med de skuespillerne. Og det er akkurat sånn som du sier, da, at det er et vittne om at de har det talentet og det verktøyet, da, at de kan komme dit. Og jeg tror det er liksom, altså to ting. Det ene også er at liksom, de kan også levere en jævlig god scene og vite det selv. Så det er jo ikke sånn at de hver gang må inn i en sånn der... usikkerhet, bare. øyeblikk. Men det at det er en del av den helhetlige pakken, at det av og til oppstår, det tror jeg er veldig viktig. Og så tror jeg akkurat det du snakker om der, det er nok litt sånn hva slags filmsyn man har, men jeg tenker jo at dette er jo nesten en floskel, men det er sånn at på scenen så har skuespillerne et ansvar for historiefortellingen. Altså på en teaterscene så har de et ansvar for historiefortellingen. Tempo, ikke sant? Tempo, det er de som klipper. Det kan bli 5 timer langt. Eller? Det kan det. Ja. Det er jo mange teaterstykker som bare blir liksom en halvtime lenger fra første premierevisning til siste visning, enten av ulike grunner. Men og det husker jeg leste Nicole Kidman snakket om en gang, at, liksom at hun ser på sin... Og det synes jeg var sånn der, det er bare å tenke sånn, ok, men da er du liksom next level når du på en måte kan tenke sånn og samtidig være på det nivået, men at hun sier sånn, at hun ser sin jobb når hun er på filmset og bare og gi et råstoff. Altså, sant? Altså det er de der to sidene av den kontrakten, både at hun har fått rollen og skal eie den, og samtidig at hun stoler på at hun kan gi et råstoff som regissøren forhåpentligvis forvalter bra i klippen. Mm. Fordi veldig gode skuespillere kan bli klippet dårlig. Så det er en enorm tillitserklæring i det øyeblikket at skuespillerne tør å gi
gi øyeblikk til regi da. Absolutt, og jeg ser for deg den forferdelige opplevelsen da. Du går på et sett, og du har egentlig god følelse på arbeidet du har gjort som skuespiller. Mm. Og så kommer du, og så ser du at du bare har blitt klippet helt i stykker da. Ja. At du, altså sånn, det er jo sårbart for en skuespiller å skulle stå der og levere, og så er det liksom opp til Gud, klipperen og regissøren av hva som kommer fram. Men la oss snakke litt om liksom, hele tematikken da, i Thomas, mot Thomas, fordi her hva liksom inngangen din, har du liksom kvantefysikk, begynte det der, eller sånn, har du hatt en interesse for det sånn personlig? Jeg så jo gjennom filmene dine, og jeg følte jo både med Apocalypse Norway, og egentlig også i Ingenting tar noensinne slutt, dette elementet med klokken som tikker og tid, men også med han My Friend Kills Time, hvor han går i eksil, og det er en slags sånn, ja, dette med å eksistere, dette med å leve, og valgene man tar, og han, i denne My Friend Kills Time, så prøver han å lage seg en rutine, da. Mm. Og han liksom noterer seg sånne ting om at når jeg jobber hardt og er sliten, så føles det bra. Mm. Mens Ingenting tar noensinne slutt, så er det også en slags sånn der, det valget det paret tar om de skal fortsette sammen eller noe, det er et sånn ganske romantisk, da, med sånn der, det er alt eller ingenting, eller sånn, gjør vi et fatalt feil nå, eller gjør vi noe som er riktig? Så er du, når du begynte å skrive om Thomas mot Thomas, jeg opplever deg bare sånn, som, ja, at du er opptatt av eksistensielle spørsmål, kanskje, eller sånn dette med jeg vet ikke om mening i tilværelsen, men liksom hva man gjør av tilværelsen, er det et satt og tenkte på når jeg så filmen din om igjen. Hvor kom Thomas mot Thomas fra? Jeg blir jo glad av alt du sier nå, for det føles jo veldig, veldig tett på ting, sånn jeg har liksom gradvis begynt å reflektere over mine egne filmer, at jeg ser jo litt den samme røde tråden, da. Jeg tror jo på en måte jeg hadde nettopp en sånn visning på Vega hvor jeg viste tre kortfilmer back to back, og det var første gang jeg hadde sett de sammen, i hvert fall på kino, og snakket litt etter filmen og sånn, og prøvde å sette litt ord på hva jeg selv tenkte rundt og sånn, og det var mye, det gikk mye på dette med tid pluss valg. Og kanskje også det er en sånn hang-up jeg har der jeg sier at jeg er veldig lite interessert i å lage film med budskap, men jeg er veldig interessert i mening. Altså, mening i den forstand at liksom de valgene vi tar i livet vårt blir jo, summen av det blir en mening eller en mangel på mening i de alt for korte livene vi lever. Ja, jeg tror Kirkegård sa noe sånn om at livet kan, gir ikke mening når du lever det fremover, men det kan bare gi mening når du ser tilbake på det. Ja, at, du det hente ut, at du kan hente ut meningen av det da. Litt som en karakteranalyse da. Ja. Se hvilke valg har du gjort. Og ja, det er hardt altså. Ja, han snakket også om at uansett hvilke valg du tar, så angrer du. Ja. Så det var ganske dark. Han hadde en dark tilnærming tidligvis. Jeg tror han var veldig religiøs også, så han, det er tydelig han at han outsourcet problemene sine dit. Kan man si. Han hadde jo en veldig, veldig intellektuell tilnærming til kristendommen, men ja. Men så, men ja, hva var det du opplevde? Det hørtes jo nesten ut som en sånn terapitime, at man burde gå til en terapeut og bare vise filmene sine, og bare, kan du forklare meg hva som skjer i meg? Men hva var det du opplevde da, når du så disse filmene sammen, og sin tid pluss valg, det føler jeg jo på en måte er essensen av Thomas mot Thomas. Ja. Det er jo det det basically handler om da, så kanskje en slags sånn lammelse eller frykt for å begå, altså sånn det å møte forskjellige versjoner av seg selv. Men det er en sånn meme som at plutselig så åpner det seg en tidsportal, og så kommer det to versjoner av deg ut. Ja. Han ene som sier sånn, det her kan bli deg. Mm. Og så ser den på deg og sier sånn, å nei. Og så går det igjen, og så blir du sittende igjen og bare, er jeg den verste versjonen av meg selv som eksisterer? Men ja, er det en, ja, bare fortell litt mer om hvordan dette prosjektet begynte. Du skrev på det i 5 år, var det det du sa? Ja, og jeg gjorde jo heldigvis andre ting også i de 5 årene. Men, ja. Men, du var ikke helt det, som han i eksil? Nei, heldigvis ikke. Men jeg kjenner meg litt igjen i det Kirkegård-sitatet du nevner med at man, mening, og, eller kanskje dette mønster, det ser man jo kun etterpå. Jeg har jo ikke satt meg ned og tenkte jeg skulle lage filmer om tid og valg, men det er nok en sånn grunntematikk som har på en måte kommet ut da. Fordi alle disse filmene har jo veldig forskjellige... Helt forskjellige, vil jeg si. De er veldig forskjellige filmer. Ja. Og jeg er veldig sånn at når jeg først tenner på en idé, så er jeg villig til å gå ganske langt på ideens premisser da. Altså at liksom, hvordan skal vi skyte det her, og hvordan skal musikken være, og hvordan skal stemningen være, og hvilken, liksom, hva slags karakterer er det her? Altså, det er på en måte liksom denne grunnideen som gjør at alt annet motiveres det.
Jeg har jo ikke for eksempel noe spesielt ønske om å stå liksom to uker på sett og prøve å få en skuespiller til å spille musikk selv. Altså, vi har jo fått det til, men det var jo jævlig slitsomt. Og akkurat nå holder jeg på med en tv-serie hvor vi skyter noen scener inn i virtual reality, og det har jeg heller ikke noe sånn ønske om i seg selv. Det er veldig vanskelig å gjøre det. Men det er riktig for hovedkarakteren i serien at vi får se den delen av hennes virkelighet. Så med Thomas mot Thomas så tror jeg det startet det faktisk med kvantefysikk. Satt på et nachspiel for lenge siden og noen snakket om om flere teorier, tror jeg, men blant annet om denne mange verdener og fortolkningen da, som har vært utgangspunktet for Thomas mot Thomas. Og det slo meg ganske, og den har liksom bare blitt med meg siden, og jeg tror liksom den veldig sånn gradvis vokste i meg som en sånn veldig god metafor. Det slo meg at man kunne bygge en historie ut fra det, fordi det er en veldig sterk metafor på hvordan vi alle opplever livet, tror jeg. Altså at man hele tiden går og tenker sånn, hvordan ville livet mitt vært hvis jeg studerte noe annet, hvis jeg var i et annet forhold, hvis relasjonene mine hadde vært sånn eller sånn, hvis man ikke var i den ulykken, eller alle disse tingene som livet består av. Så det var egentlig det, at jeg bare følte sånn, det var noe sånn utrolig potent i den teorien, hvis jeg klarte å bruke det som en del av en historie da. Og ut fra det så kom denne fysikkprofessoren som sliter med universet, med dette universet. Ja. Mm. Men ja, det er mange ting jeg ville stille. Jeg ser at vi er litt sånn short on time her nå, men det som også slår meg er at du møter jo denne som eksistensielle frykten som fort kan bli en slags sånn nihilisme eller sånn. Filmen er jo veldig full av humor og varme. Vi vil jo ikke spoile noe heller, men og det synes jeg også på en måte en film om et par som prøver å slå opp tre ganger er også veldig varm, altså ingenting tar noensinne slutt. Og hvordan tenker du på dette, altså som det er en sånn der som man sier at humor og drama er samme side, to sider av samme mynt, eller at du kan ikke ha lys uten mørke og sånne ting, men er det noe du føler at kommer naturlig for deg, eller må du passe på at liksom sånn, det må være lystigere enn det jeg egentlig vil skrive det, eller? Nei, altså jeg tror det er egentlig, fordi frem til, ja, nå snakket du om My Friend Kills Time i sted, det er jo ikke en film som har veldig mye humor, og når jeg gjorde ingenting til noensinne slutt, så begynte jeg bestemte meg sånn konseptuelt også at jeg skulle få en mer humor, men det kommer jo bare fra at det er sånn jeg tenker rundt verden, resten når jeg ikke lager film. Altså det å le av ting, og det å le av alle sine egne feil, og liksom hvor vanskelig livet kan være noen ganger, og det å gå i en begravelse hvor liksom det ikke bare er trist, men det er også latter da, det synes jeg gir veldig mening da. Men det å oppdage at jeg klarte å få det inn i en fortelling og klarte å bruke det som et grep i den kortfilmen, det var en utrolig fin opplevelse. Det var et sånn vendepunkt for meg da, og hvor det var veldig sånn både tilfredsstillende, synes jeg, bare som en sånn seeropplevelse at det kunne være en del av universet, men også bare at en måte å se på verden og se på smerte som gir veldig mening for meg da. Jakob, veldig hyggelig å prate med. Jeg vil egentlig stille masse flere spørsmål. Men Thomas mot Thomas er når vi spiller inn på den på kino, men den kommer mest sannsynlig på noen streaming devices når dette her deles, som jeg anbefaler alle å måtte gå og se. Se den på kino, folkens. Se den på kino. Det er best på kino, selvfølgelig. Ja. Tusen takk for at du kom og snakket med meg. Takk.